Da er jeg endelig kommet på plass i bryggeri. Så nå skal det forberedes. Nå har jeg fått en liten sånn brief av bryggerisjefen selv, om Tommy. Og så er det, skal vi koke? Skal koke litt utstyr? Ja, for det vi skal ha til, blant annet til oksygentilførselen til vørteren som vi produserer i morgen. Så nå er jo opplegget sånn at vi skal meske på den kjelen der, og så er det koking på den, og så er det gjæring på en av disse tankene her da. Så det er det som er planen. Så nå skal vi også begynne å sette opp litt kamerautstyr i tillegg mens vi holder på å koke. Og så etterpå så skal vi fylle vann, og så skal vi knuse malt. Skal vi ikke det, Tommy? Ja. Så da kommer vi tilbake med mer arbeidsoppgaver etter hvert. Før spurte du om sprutetannik, kanskje sprutetannik, men da spruter litt prine, og så spruter du litt mer utav, og så bra. Skal du sprute i øyet, er det ikke noe vært? Nei. Og så er det kanskje en sted som ikke får sprut av, da. Ja. Vet jeg tenker koffert med en gang, men... Hæ? Vet jeg tenker koffert med en gang, men... Ja, ja, ja. Det sier jo mer om deg, der. Ja, jeg gjør det. Det er jo ingenting som er kulere enn lokalprodusert bil, der. Nei, det er akkurat det. Da kjører vi i brygget, så blir det pilsenmat fra Malteriet. Selvfølgelig, nye hovedleverandør til Hurun Bryggeri. Vi er klare. Da er varmtvannet klart oppi der. Skal fylles. Da ses vi i morgen klokka 09.30.